Hver dag lagrer du, sender, synkroniserer og deler viktig forretningsdata. Men tenker du noen gang over hvor dine data er lagret, og hvem som har tilgang til dem? Og når du deler data med andre, som Albert i regnskapsavdelingen, hvordan vet du om den er lest, at det ikke er gått tapt, eller verre, kommet i feil hender? Med Norman Securebox forsvinner mysteriet fra fildeling og lagring. Din data ivaretas på din lokale harddisk, og blir automatisk sikkerhetskopiert til to europeiske datasentre. Securebox bruker sikker 256-bits kryptering på hver overførsel, hver enhet og hver gang. Og i denne digitale festningen kan du kontrollere hvem som får tilgang, dele filer med kollegaer, motta varsler på e-post når dine filer er lest, og du kan synkronisere alle endringer i sanntid. Dersom en fil er slettet ved feil, eller om du skulle angre, så kan du gjenopprette filen på 1, 2, 3. Du har full kontroll på din data. Selv om en enhet er forsvunnet eller stjålet, kan filene bli slettet eksternt. Så du kan slappe av, uten å tenke på det verste som kan skje. Norman SafeGround ivaretar din IT-sikkerhet mens du jobber.